Men ja, det da vi ruster litt I kamp. Det ikke alle får rundt å forhandle med en tidligere finansminister, altså. Det jo spennende. Hvis du skulle si noe om, hvis vi skulle prøve å finne noen kriterier for hva et godt samarbeid mellom partene på arbeidsplassen, hva skulle det være? Altså jeg tenker at den dialogen så superviktig, men også respekt. Det som en utfordring, synes jeg, det å involvere dere på riktig tid, tidlig nok og ikke for sent, men ikke for tidlig heller. Så finne liksom den rette balansen, det synes jeg, det liksom noe du aldri kan si at nå vi helt perfekte på det, nå det to streker under det liksom, så det må vi liksom hele veien ha en god tone om hvordan vi finner. Absolutt. Finner den rette balansen på det da. Og så jo vår jobb å være litt som maktbikkje også da, og si fra at nå her skal vi være, her skal vi være på plass. Ja. Og det gjør vi jo. Ja, absolutt. Ja, hva tror du kan hindre liksom partssamarbeidet på sikt? Det noen farer vi ser? Jeg ser ikke noen store farer for oss her på CICERO, men vi snakket jo litt om det for ikke så lenge siden, ikke sant? Dette med rekruttering kjempeviktig. Det viktig for oss, og jeg føler også det den styrken, ikke sant, når jeg sitter der og sier ja, ok, vi representerer Forskerforbundet, faktisk de som har flest medlemmer her, og at vi alle tre samlet, at vi har vi snakker for veldig mange av de ansatte, det gir en annen legitimitet da. Samtidig som jeg skulle jo ønske at vi hadde enda flere som var medlem av en fagorganisasjon her på CICERO. Og selvfølgelig helst Forskerforbundet, men I hvert fall en av de tre som med I samarbeidsutvalget. Og man kommer fra forskjellige kulturer og har litt forskjellige assosiasjoner til hva det vil si å være fagorganisert. Da. Så det jeg vil ikke, altså det en utfordring I hvert fall som vi prøver å ta på alvor. Jeg synes jo at det samarbeidet mellom foreningene på CICERO og oss overfor særlig utenlandske medarbeidere som kommer og ikke kjenner til den norske og nordiske samarbeidskulturen og trepartssamarbeidet og kanskje assosierer noe veldig sånn kommunistisk ved å være organisert I en fagforening og liksom, ja, ikke på en måte kjent med vårt egalitære system. Det synes jeg en viktig utfordring fremover, for nå rekrutterer vi jo flere fra utlandet enn vi har gjort tidligere. Og I det arbeidsmarkedet for forskere veldig internasjonalt. Og å klare å fange opp det på en god måte og introdusere nyansatte til en arbeidskultur, som ikke bare CICERO, men liksom hele den norske arbeidskulturen, det en stor utfordring. Men så jo arbeidslivet I kraftig endring, I hvert fall det regulerte arbeidslivet som vi kjenner. Hvordan kan man sørge for partssamarbeidet I fremtiden også? Nei, jeg tror jo det veldig viktig at de ansatte ser verdien av å være fagorganisert. Det en god investering I tider hvor det ikke konflikter, men det jo særlig viktig hvis det skulle komme vanskelige tider. CICERO hadde jo en periode for noen år siden hvor det gikk veldig dårlig økonomisk og hvor man måtte si opp folk og så videre og sånt. Og det ble nok en boost til å organisere seg, fordi da så man at man trengte en fagorganisasjon, men det en veldig styrke I hverdagen, selv om ikke det sånne dramatiske hendelser som skjer. Men jeg tror vel at det kanskje viktigste at vi klarer å formidle verdien av det trepartssamarbeidet til utenlandske ansatte som ikke så kjent med norsk arbeidskultur. Ja, det utfordrende. Det merker jo vi også, at det, akkurat den delen der vanskelig. Så det jo ironisk nok sånn at dess bedre jobb vi gjør, dess mindre føler man behov for oss, ikke sant? Så den omorganiseringen som du sa, den gjorde jo at mange flere fagorganiserte seg. Og nå går det jo veldig bra på CICERO, og det vi alle glad for. Men det det med å på en måte forklare poenget med å være fagorganisert, og jeg tror også det gjelder ikke bare utenlandske ansatte, men sikkert også en del unge som, det jo en viss kostnad, og det kan være vanskelig å se hvorfor man skal ta den kostnaden. Ja. Men det jo det som motiverer meg da, til å være tillitsholdt. Ja. Nei, ja, det jo en del, hva skal jeg si, forebyggende arbeid I samarbeidet mellom oss. Og det alltid ganske usynlig når det glir
når det glir fint. Men vi får hjelpe hverandre ad med å liksom vise fram verdien av det. Det litt vanskeligere å lage en krise for å... Nei, det skal vi ikke gjøre. For å få det fram. Det tror jeg ikke vi gjør. Ja. Nei, det gjør vi ikke. Men det jo også sånn at det hender jo at det noen andre ja, type konflikter eller ting vi må ta tak i, hvor det går an å snakke fortrolig ja. Med tillitsvalgte, og at jeg vet at det går an å si, hør her, har du noe råd til meg nå, liksom? For dette må vi prøve å få lirka til. Og at det skjer uten at, ja, med en tone som det går an å snakke helt åpent, og at ikke akkurat de ordene kommer videre, men at, at jeg får noen ærlige råd da, om hvordan ting kan gjøres. Og det også noe man, det har jo noe med at det ligger en tillit i bånd, og at vi kanskje har en veldig sånn klar oppfatning av at vi har en felles interesse av å få til et godt arbeidsmiljø, få til gode resultater, få ting til å gli. Ja. Ja. Absolutt. Men den tilliten synes jeg er viktig. Jeg vet at det er tillitsvalgte her som tenker på fellesskapet og som på en profesjonell måte ivaretar egne medlemmers interesser. Og det er jo veldig viktig. Og vi har selvfølgelig veldig stor tillit til dere. Vi synes jo det gjør en veldig god jobb, og da har vi den gode dialogen. Ja, og uten den så kommer man ikke så veldig langt. Så.